President. Den nye loven om vergemål den skal avløse lov om umyndiggjørelse fra 1898 og lov om vergemål for umyndige fra 1927. Det er helt åpenbart at dette er et lovverk som er modent for en modernisering. Det nye lovforslaget innebærer en individtilpasning som gir rom for en fleksibilitet i praktiseringen av loven som er høyst velkommen. Det såkalt minste middels prinsipp er det som her blir lagt til grunn i utøvelsen av dette både vanskelige og viktige verv. Minste middels prinsipp det er altså at vi har en situasjonstilpasning, en individtilpasning som legges til grunn. Og det er en krevende, men en riktig tilnærming på dette fagfeltet. Fordi dette inkluderer i mye større grad enn de to nevnte tidligere lover, inkluderer i mye større grad en medinnflytelse for den som blir satt under vergemål. Det er også slik at teknologien har utviklet seg mye siden 1898. Og spesielt for mindreårige under vergemål så er det spørsmål knyttet til bruk av mobiltelefon og internett som stiller saken overfor spesielle utfordringer som jeg mener, og det er viktig, at vi holder under nøye oppsikt fremover. Og det gjelder spesielt mindreårige som er satt under vergemål sin mulighet til å inngå avtaler som forplikter til senere utbetalinger. Her må det høstes erfaringer, og her må vi ha en tilnærming som gjør det mulig at vi kan tilpasse regelverket etter hvert som vi høster de erfaringene. Kommunene har hatt et hovedansvar for dette fagområdet inntil nå. Overformynderiene i kommunene har gjort i all hovedsak en særdeles viktig og god jobb, basert på lokalkunnskap og lokalt engasjement. Ved at fylkesmannen nå overtar denne rollen, så er Høyre med på den overgangen fordi vi mener det er viktig å legge en systematisk og god kompetanse til grunn. Ikke det at kommunene ikke har det, men vi mener at det på en bedre og mer helhetlig måte kan ivaretas av fylkesmannen. Men vi mener, som det framgår av saken, at kommunene bør konsulteres ved oppnevnelse av faste verger. Det framgår også av saken at denne loven, hvis den blir vedtatt senere i dag, og det blir den, betinger endringer i en lang rekke andre lover. Jeg vil oppfordre statsråden til å ha et oppsyn med at de lovendringene, nødvendige lovendringer i andre lover kan skje raskt, slik at når denne loven trer i kraft, at vi har et helhetlig, fullverdig lovverk som kan håndtere disse viktige spørsmålene som vedrører enkeltpersoner dypt inn i deres livssituasjon på en forutsigbar måte.